tid, alt. Bare tid her skolan og østene tid som kommet ærestand fra. Vi kom sammen her og markere at Pauline og Elmar nå fører fra som lærere etter et lengt arbeidsliv i skolan. Og jeg tror jeg skal i færre, og de standa og godtene til en nytt tror jeg skal i livet. De har livet tjøkken av en barndom, og en ungdom, og en manndom, og nå blir jeg kjøtt en alderdom. Og hva skal jeg si om dette tror jeg skal i? De er av veien. Vel, tid er ikke særlig gammel enn som så. Men her var til liv i halsene, så stender alderdommen for fremme. Nå kjenner jeg ikke Teibai så vel, jeg tror vi har vært kjent i et år, og lite år. Men min oppleving av Pauline er at hun er en kvinne som ikke er vengen for at jeg kan ha hånd i. Høyte du av henne til et først, er hun alltid fys at hjelpe. Og tog hans øyne her var fullt anlitt av tog som hun gjør. Pauline er røsne vært en fagfellagskvinne, og hun er røsne vært anlittsfolk her av skolen nå. Fire lærerne er vi i skolen i Åsane. Undervisningslæren har særlig ser undervisningen steg Pauline her. Hun har hatt størst hjerte for å ta imot faglige vøykonevnene, og har nødt større part avsyn i Orsko her. Føres til røsene steg henne nær, og vi har bare godt at bære Pauline som lærer. Jeg Elmar, han som føtter i 31 øysene, de er Jan Gommel, han er født 20. august i 31, og han er røsene jeg gav bare til bråten, mammaen er stikt noen og papen er ikke min i Laurisjengår. Han strukker snåteligur og haparsligur og velhilten med henne. Han står ut og skjønner og ser snøkka bilen. Hei kladdning som er i samme litt som latja bilen. Haret var svart som dekkene. Og kronet av kjørst og en så gittaren bilen. Støyler ui. Sånn fikk jeg så å vite at Elmar var sterkur. Og onker vil være vi at det er kanskje just av hesegrunn at han er så velhilten og sliten. Men det skal jeg så ikke si. Men det er støyler i Elmar. Dette samme ordelige og perfekte, om jeg så må si, at han mynter øsene lærere ikke tja Elmaren. Og jeg har hørt flere si at jeg lærte å være nek tja Elmar. Han var en god lærer. Tror kan han lytte atter av et lengt lærerliv og si at han, altså Pauline, at jeg har lagt nekva vitan ned i Norringar, sånn så nær om 40 år. Og jeg vil tog vekkna skolan, at jeg kunne hjertelige 4 togene i skolan. Takk for tikkar utkast til samfunnet Jøknum skolaverset i Klaksvøk. Og jeg vil løsne ikke at jeg kunne gå an byr og herrens sikning i kommende togene. Takk for. Jag spurte några. Om Typenberget, som har starvast en mansalter av Kvörsvinn Folkeskola her i Klaksvøk. Elmar i skolan av Syskatrø og Pauline i skolan ved Åsane. Det har tid å være samme arbeidsplass i så mange år. Det har vært bra at de må trives ved alle arbeidsplassene.
Og jeg kan arre det, jeg har ditt opplevd imiske brøytingar av skoleøkene. Men mine bøtene har haft den, og de har ikke øyelig høyt på i rockene oppgavene som de skulle lete inn. Her var viring for at dette måtte gjøres av en sånn hatt og ordentligt. Spennende var å få omdømme og prøve for oppgavene. Og i alle et år fra Elmar og Venn og etter til å gjøre det ånds vel neste fer, eller ganske bedre. Vi tykker av høylig og framfer. Her var det vei megnet av vel av kursen hatt. Vi er i skolestyren og skoletrø. Takk til her, Elmar og Terpoline, for tykker av togjerskøy i Folkeskolen Klaksvøk. Takk for tykker og utskøyte, og gå en byr fremover. Så får jeg be til Terpoline, kom opp og møte henne gave her. Her i dag og høyre Elmar og Pauline. Og Elmar har vi selv haft, og jeg har alltid tatt som skolestjøren kanskje lykka glemt jeg nevne mot støylen til Elmar var alltid til han kom inn i stovene, så var han så døylig enkje som kom inn i stovene. Det er helt vidt, og nå heier han i matematikk, eller rockning og ensko, og jeg kan bare be om alt det beste til han kommer se det vel fra. I modell Pauline så har vi tyvärr inte haft det i skolan nå. Jag känner det bäst som mamma Eibjörn. Jökna Mjölner. Eibjörn har varit en eldsal i Mjölner och Nekvar. Men det som jag har hört är att du är en öjlig god lärare. Och helt säkert nu först att njóta ärenden som kommer. Så jag vill gärna be till komma upp här och ta emot en enkät från kommunen. Jag tror inte att kan väl sätta. Ja. Möjliga politiker alltså. Ja, det är då smöjla. Väldigt action. Ja. Gå till död och gå på Lena. På Lena tog lärare präck från förra lärarskolan 1944. Det är så stått 42 år så jag nu började som lärare i Klaksvik. Som lärare har på Lena varit särskilt närlagt och närvarande. Hon har vi särskilt om häktning i arbetet med en annan som ser lärare. Och vid integration. Och hon har också viskat som vanlig lärare. Løyta vi datter i Klakska skolasøve, så skulle vi så ikke så mange år at retøyene tar vi ta seg om Klakska skola. Og i hesen skolan arbeidet på Lena til 1948. Fra 1940 til 1945 var på Lena i gamla skola, som var en serdøyd til skolan vi også i mange år. Og i hesen skolan begynte hun sammen med øre og gode folkene og et pilotprojekt i okkara skolasøv.
Her næmingar og i Baur og Brek finner en gåa skolagångt. To arbeid i Østene tølja vi integrasjon. Selv ta hetta året være fremmande år, vil ikke si et ytla vår i år i skolahøp. Og som jeg kjenner til på Lena at hun alltid taler søkt av vøyk. Du valgte jeg vente norrrattor og fikk starve ved Syskatræ skola 40 år gammel. Jeg kom 2 år 17 i 78 og hittet det da av første sinn. En speltjen, velkladder unglinje i bostad og skaun stod av gangene og halsar så høvsliga. Så jeg kjente meg vel fra første løt. En rett og lærere, hoksa jeg. Anki til vildalit vi hesen unga mann. Hetta var ikke lærere i påsatrøtjum og skrøtt bråkum. Som en gang 17 år jeg sutja. Du har alltid vært stevfast ved gauun paraleg. Fattur, stundesliga og kvikkliga du ødlis i arene komen etter gangene av Syskatræ ved fralære visdommen under armen. Færinnar i skolastovur har ingen ive hever vilju i hvor læraren vær. At skjønnet etkjenne hever vært frigjør ta i Elmar hever stigen ongar fjakalauter, undervisning og hva så. Avgjørst godt lærere etkjenne. Fire kjem to skoler varer, gåe freier kjem to fri, ta ui granne og konsarer, gled vi fire kjeva vi. Du har så mange haft år at ikke som fyr. Og rett til to. Nå tidligst all skolaverken av vera en sann hullevæs. Der kommer mal vid de beste skolan. Jeg tar løyve med at Ivast vi. Nudjar borger, nudjar taunar. Det skal vist meira til for å nå av beste skolahottekken. Glastre borger fremmer ikke alltid badnadsynne. Ned og frøsting og kom vidla, synda løtt vid og fruja og kom fra tøyla, så vi standast inn som fjør. Så her var det ungdommer og fralæra, der lunnar var lagt under vitan og dona. Det var av de gamla slænen, og då til ytla venja til vi, at skolen ikke bare skulle gjøre fralære langur, men at flere oppgaver var lagt av skolan, som til dømes etborar tillæring og oppbæring. Bokasam 8 på Lino. Här blir löje. Jag vet faktiskt inte sharplukt det ser. Du har vi ja Bokasam med kvar, med 17 år. Och du är en pastor av och. Och Paulina hon rickar akkurat till Bokasam så här på. Hon är en Bokasam. Hon har ordan tänkt någon och temata är svårare en Bokasam. Annars finner man inte. Hon är arbetsson och det kyler vi.
Samstarve med lokk om startfett for Bøgasannon og tikkum skolabøkabører har alltid vært sehr godt og gjevant. Vi har kunnet nå til godt av vidannet og for nøron.